Kristin, det er siste dagen på Stortinget i dag. Etter 4 år som fraksjonsleder for Høyres utdanningsfraksjon, hva er du mest fornøyd med? Ja, det må være den enorme satsingen på høyere utdanning og forskning som vi har fått til i løpet av de 4 årene. Ja, og for ikke å snakke om gjennombruddet for fagskolene som høyere yrkesfaglig utdanning med studiepoeng. Det var en game changer. Ja, det skjønner jeg. Og tenk på det, vi bygger dobbelt så mange studentboliger. Og for første gang noensinne så har studentene fått 11 måneders studiestøtte. Ja, og er det 5 eller 6 ganger vi har regulert lærlingtilskuddet for å styrke yrkesfagene? Ja, det vet ikke jeg, men det tror jeg vi har gjort hver eneste gang. Ja, det har vært en fantastisk satsing. I fylket hos oss så er vi også veldig glad for at vi har faktisk nesten 1400 lærere som har fått delta i videreutdanningsprogrammet til Torbjørn. Ja, det har vært en hovedsatsing for oss å styrke videreutdanningen. Ja. Men du, det er ingen som vinner valg på hva vi har fått til, men det som er viktig er jo at vi har bygget tillit på dette feltet. Og da er det bare å trø til i sommer og utover mot 11. september for at vi sikrer Erna 4 nye år til. Ja, det skal vi rett og slett bidra til.